Hallo, hallo, det er Dixio, og velkommen til hashtag Dixiosporere. Denne gang så er det Disassembly 3D. Vet du hva, jeg må bare si at jeg storkos meg med Dixiosporere for tida. Det er så gøy å bare sitte og spille masse random spill som jeg har i Steam-listen min. For saken er det at som YouTuber så får du en del CD-keys og sånn, og det blir så mye at du klarer ikke å følge med på det. Så jeg har masse sånne småspill og deal og dall som jeg bare må teste ut. Så denne gang så skal vi visst nok rive ifra en annen ting og sånn, og det kan jo bli litt spennende. Beklager at denne episoden er litt sen, men jeg måtte ta optikere i dag, og det ble litt travelt og sånn. Hvordan i alle dager ser et hoverboard ut innvendig og sånn? Hvordan river vi et hoverboard i freinan? Vi kan rive av hjulet. Let's go. Nei, ok. Jeg får ikke rive av hjulet. Den lukter der, lyset der. Nei, det kan jeg... Hvordan i alle dager begynner jeg her da? Er det skruer? Kanskje? Det der må jo være skruhull. Ok, jeg må finne hvordan jeg snur det greiene her. Kan jeg flippe den over? Ja, vet du. Se her. Der har vi det. Ok. Skulle ikke denne her egentlig ta rett av seg nå? Er det ikke sånn de fungerer? Eller fungerer ikke den så lenge de er slått av, det her hoverboards? Jeg har aldri vært på en hoverboard før, så jeg vet ikke. Sånn, der har vi en skru ut. Åh, der er jo masse skruer i det greiene her, det var jo ikke måte på hell. Sånn. Åh, de vipper frem og tilbake for hver gang jeg tar en skru. Det var litt... Kan du ligge i ro? Det var plagsomt. Stopp. Hva skjer med kamera? Du må trykke like hvis du vil ha mer Dixiosporer. Sporer av. Ok, vet du hva, det er noe rart med det kameraet her av og til, så bare flipper du. Ok, jeg gidder ikke forklare det, men jeg ser hvordan han eller de som har programmert det spillet her, hva de har gjort når de har programmert kamera. De har glemt en clamp, basically. De har glemt en clamp som gjør at kamera fører seg veldig rart når du ser rett ned, og mest sannsynlig når du ser rett oppå. Ja, så de har glemt en clamp. Så oppe til høyre så kan du se det står 109, og så bonus 9. Det vet jeg ikke hva det betyr, men det er 109 deler igjen på denne her som jeg skal finne. Hver gang jeg tar ut en skru nå, så ser du han teller ned. Så vi skal ned til 0. Kan jeg ta av den nå? Ja, da, se her! Nice! Ok, jeg vil bare sjekke om det er flere deler her som skal rives av. Det er et eller annet der, men det ser ikke ut som jeg kan trykke på det. Ok, det var en del det. Kan vi ta det nå? Ja, har jeg skrudd? Nei, her er det en skru til en eller annen plass. Den skal ut. Sånn, nå kan jeg ta den. Nice. Det er så kult dette her, det er så dumt. Det er så dumt spill. Ok, hvordan funker dette her da? Det er et kretskort der, og der har vi nok en elektrisk motor, tenker jeg. Nei, der er motoren. Ja, for det går... Nei, det går ikke noe aksling igjennom her. Og det er batteripakken det, selvfølgelig. Her har du batteriene, og så er det noen elektriske motorer her. Ok, det er ganske simpelt, faktisk. Hva i alle dager kan jeg... Aha! Det er skruer her, selvfølgelig. Hvorfor lyser den gult? Nei, han er grønn. Ja, han er grønn. Det var bare fargene som blandet seg. Det er rødt kretskort og grønt opp, og da ble det gult, tydeligvis. Vi tar ut alle skruerne først med, og så bare ser vi hva som skjer, liksom. Haha! Da kan vi ta deg. Der, vet du. Nice! Det er ikke to deler dette, sant? Det er bare en del. Jeg tror hele den er en del. Og så kan jeg ta den. Nei, hvor er den koblet til da? Den er koblet til... den går inn under der, den ene plassen. Ok, så den ligger på andre siden av den. Da får jeg ikke tak i den. Jeg tror rett og slett jeg bare repeterer det jeg gjorde på den siden og på denne siden også, jeg. Så er det gjort, liksom. Den skal... Nei. Nå velter det. Vent litt, kan jeg ta av... jeg kan ta av dette her nå! Nice! Betyr det at jeg kan ta ut den? Ja da! Ok, ikke mer deler der, da river vi ut... Nei, hvorfor kan jeg ikke ta ut den da? Jeg kan jo ta ut her! What? Nei, jeg må ta av hele den først, sånn var det ja! Og så tar vi ut den. Sånn! Det var en sånn poppelyd der. Når jeg driver og skruer ut dette her nå, så ser jeg jo det er jo skruer her! Kanskje vi kan få ut... Kan du ligge i ro? Kanskje vi kan få ut felgen, skulle jeg si. Hvis jeg tar tak der. Ja da! Nice! Og så river vi ut... skal vi se, hvordan river jeg ut... Hvordan får jeg av dekket? Sånn! Jeg liker lyd. Nei, her har vi motoren! For dette her... Er det ikke det? Jeg kan ingenting om sånn som dette her, altså. Jeg har egentlig ikke peiling. Kom igjen! Løsne! Jeg trenger å få dette ifra en gang! Åha! Jeg fant et kabel jeg kan ta ut. Der er vi kvitt en kabel. Nice. Den store kabelen der, får den vekk. Og så kan vi ta den der vekk. Der vet du, nå snakker vi virkelig. Se her. Nå bare dro vi ut hele den dingsen her.
Jeg tenkte kanskje jeg skulle lære noe om hvordan dette her var satt i sammen da, men vet du hva, jeg har ikke lært så veldig mye. Alt jeg har lært er at det er veldig vanskelig å ta ifra en annen, og jeg bare tar ut alt jeg, og så snakker vi ikke mer om det liksom. Vi bare glemmer det. Og ikke der var det en del. Og går han ta av deg? Nei, det går ikke han ta av deg. Vi er på 50, er det 58 deler igjen? Åh, hjelpe meg, det var mange deler i denne her. Tydeligvis. Hva i alle dager er det greiene der egentlig? Hva funksjon har de? Det ser jo nesten ut som det er noe som ligger inne i et kulelager som muligens roterer. Kanskje? Er det noe mer deler på den? Nei, det ser bra ut, bare gå vekk. Trenger ikke deg. Åh, nå kan vi ta ut den. Åh, det var sånn poppelyd. Store bolter. De skal ut. Nå snakker vi. Nå får vi av motoren her. Det var jo ikke motorene det der som jeg sa var motorer først da. Det var jo bare kretskortet det. Oi! Ups. Ja. Men nå fikk man løse alt. Åh, se her vet du. Nå kan vi ta ut den. Haha! Nice! Hvordan skal jeg få den gjennom kablene? Åh, ja, sånn da. Ok. Kan jeg ta den nå? Ja, se her! Haha! Nice! Og nå kan jeg ta deg. Ja, da, der vet du. Ok, da tror jeg vi er ferdig med den. Jeg tror ikke det er mer på den der nå. Og så er det her da. Masse skruer igjen. Hjelp meg. Jeg vet ikke hvorfor dette her er så gøy, men det er faktisk skikkelig, skikkelig, skikkelig gøy. Sånn. Og så kan vi ta den. Nice. Og så kan vi ta av den. Sånn. Flott. Og da kan jeg ta den. Haha. Og den. Nice. Her har vi batteriene, vet du. Kult. Hvor mange deler? Åh, det er bare en del igjen. Det er bare en del igjen. Åh, nei. Hvor er den delen hen da? Er det den? Det er den. Åh, vent litt. Bonus 1. Weapons unlocked. What? Vi legger den der, og så rygger vi litt vekk. Så ser vi hva som skjer. Oi, vi lagt bare krater, faktisk. Ok, det var litt kult at de faktisk har tatt seg tid til å lage krater og sånn i spillet. Det var faktisk råkult. Men skjønner jeg, da vet vi hvordan ett hoverboard er satt sammen. Og nå vet vi hvordan det ser ut når jeg har skrudd ifra en annen. Hvordan er de satt sammen? Det kan ikke være mange deler med. 49 deler i en fidget spinner? Nei. Da kan ikke være for... Nei, vet du hva, det tror jeg ikke på. Åh jo, på grunn av alle kulene i kulelagrene. Så kan jeg ta ut... Ja da, jeg kan bare ta ut lagrene på denne måten. Kan jeg ta av... Hvordan åpner jeg deg da? Aha! Der vet du. Og så flipper man. Her har vi kulene. Haha, så stilig! Åh, så kult! Sånn, nå har vi 39 deler igjen. Vi tar ut den. Nei, det får jeg ikke lov til. Hvorfor ikke det? Må jeg ta ut den først? Ja, sånn. Der er dette i deler. Ok. Så da må jeg gjøre det på alle her da, faktisk. Kanskje du bare flipper deg rundt? Jeg prøver å flippe denne her på andre siden, men vet du hva? Jeg går på i en evighet her nå, jeg får det ikke til. Da gjør man det sånn. Han kan stå oppreist. Åh, nå kommer jeg til å trille deg fremme, vet du. Så, kamera alt for kjapt. Kan jeg få... Der ja. Sånn, bare ligge i ro der. Nei, bare ligge i ro der. Sånn, ja. Sånn at jeg får hente ut alle de her. Sånn, skjønner du det? Det var vi ferdig med den. Og så er det denne her. Den ligger selvfølgelig feil vei der nå. Ja, nei! Sånn! Nei! Hvorfor den veien? Der! Ok, der har vi det. Perfekt! Sånn! Da var jeg ferdig med den nå. Og så er det resten her da. Åh, vent litt! Ja, det ble jo et lager i midten nå, ja. Fordi det er jo... Nei, vent litt. Hæ? Finnes det fidget spinners med... What? Jeg visste ikke at det fantes fidget spinners med liksom lager og kulelager og sånn i deg, liksom. Men, eller er det standard det? Jeg trodde bare de var solide inni her, jeg. Men samme det. Det er bare kult det. Sånn, straks alle kulene ute. Sånn som det. Og så kan jeg ta ut den. Sånn som det. Og så kan vi ta av den. Trodde jeg. Kanskje jeg må ta den sånn. Så jeg har en del igjen. Og det er den. Aha! Så det er sånn en fidget spinner ser ut inni. Hvordan ser en dass ut inni da? Vi tar av lokket. Jeg får ikke av lokket. Ok, vi må kanskje ta av... Oi! Nei, jeg bare tok den gjennom lokket. Det er ikke verst. Aha! Vi må se av med deg her først. Sånn, der vet du. Da kan vi bare hive lokket vekk, og så hive den vekk. Det er bare en del det, mest sannsynlig. Men vent litt. Kanskje det er gummiknotter noe under der. Kan... Sånn, ja. Kanskje jeg kan ta av deg? Nei.
Wow, de har til og med lagt det. De har til og med lagt den at det fungerer. Oh my god, vet du hva. Ok, så det gikk ikke an å dra av den altså. Nei, det ser ikke så ut som det går an å ta den av. Men kan ta av den, den røyren jepper inn i veggen. Sånn den, tydeligvis. Og så skrur vi ut den. Og da kan vi sikkert ta den fra innsiden. Så da må vi av med dette. Jeg vet sånn cirka hvordan en dass fungerer. Ish. Jeg er faktisk ikke helt sikker. Men og kan jeg få bare sjekke. Kan du ligge i roda så jeg får sjekke om den der. Det er ikke en egen del, ok. Her har vi litt mekanismer og sånn, vet du. Hva i alle dager er dette for en dingstak? Hva er det den gjør, liksom? Nå er det sikkert noen av dere som er domekanikere, som kanskje vet hvordan dette fungerer. Hva heter det? Domontør? Hvem er det som monterer do? Er det domontør? Det er jo utsikt, jo. Det er litt av en utsikt på dassen her, da. Oh my god. Skal vi se. Den kan vi rive ut, så den river jeg ut. Enkelt og greit. Og den... hvordan får vi den løst, da? Den kan vi ta løs. Og da kan vi sikkert ta den. Den kan vi ta da. Og så... ikke den, nei, men den. Der, vet du. Nå snakker vi. Sånn. Jeg vet ikke om jeg må tømme vann, altså, men... skal vi se. Er det noe mer under vann her som jeg ikke ser? Kanskje? Nei, det ser ikke sånn ut, faktisk. Men hva er det da jeg skal ta, da? Hva nå, liksom? Er det den? Og den? Men altså, det er jo 18 deler igjen, da! Og kanskje jeg kan ta ut pappen inn i do? Ja, det kan jeg. Oh my god. Den der er ikke to deler, vel? Nei. Ok, jeg tenkte kanskje han var to deler. Aha, der er jo skruer og slike ting. Og så tar vi av hele... Oi! Kommer vannet... alt vannet kom ut. Flott. Men jeg får liksom ikke tak i flere deler her nå, så jeg skjønner ikke helt hva det er jeg... Aha! Oi! Hva gjorde jeg? Oi da! Oi, han knuste hele... Oi! Ja, men det går fint. Hele poenget var jo å demontere det, så det går fint her. Bare gå vekk alt det, og så... Ok. Og så den. Kan vi... Denne her er vel helt støpt, er han ikke det? Eller kan vi ta ut den? Man kan ta ut den, ja. Vi har 9 deler igjen, så da må... Aha! Nå snakker vi. Den skal vekk. Og da kan vi ta ut den. Ok. Ja da, nå kan vi løsne den, tydeligvis. Hvordan sier alle... Ok, jeg trodde jeg hadde cirka peil på hvordan en dass fungerte, altså, men dette her var ukjent for meg. Se det... Og da tror jeg det er bare dere er en del, er det ikke det? Ja, det ser sånn ut. Så det er 3 deler igjen, og jeg tror det da er den, den og den. Yes, der har vi det. Ok, så da tar vi av den. Sånn. Det er en bonusdelo da, en eller annen plass. Hvordan skal jeg få av den siste her da? Hvordan skal jeg få av den? Ah! Aha! Da har vi en del igjen, så sånn. Men det er en bonusdel. Hvor er det bonusdelen? Ha. Men det var Disassembly 3D. Jeg lå på meg som disassembled i starten. Jeg vet ikke, for jeg vet bare jeg har... Jeg bare vet at jeg trodde det var det hette, men det hette Disassembly 3D. Ultimate Stereoscopic Destruction. Du må trykke like hvis du vil ha mer fra det spillet her, eller bare vil ha mer Adexus-sporer av. Skriv gjerne hva du synes i kommentarene, om det er noen vits å lage flere videoer fra dette her. Dette her er jo helt meningsløst, men det er ganske gøy å bare sitte og dille med enkelte spiller inn og sånne ting, så bare si ifra. Denne helgen her så tror jeg dessverre det ikke blir noe kjør over helg, bare sånn at du opps på det, for både jeg og Trine har det veldig travelt, og jeg skal helt ærlig si det at jeg er bitte litt lei i Sea of Thieves for tiden, så jeg har heller fokus på andre ting, og jeg håper det er greit. Så da ses vi, folkens. Ta-ta!